Takk skal du ha. Jeg skal snakke om, takk for en fin introduksjon, dataflyt for beste praksis. Jeg skal ta litt eksempler fra Bygg 21, som gjør et fantastisk arbeid med å synliggjøre en del av de utfordringene vi står overfor i bransjen. Jeg har også en undertitel som går på radikal innovasjon og digitalisering må baseres på åpne internasjonale standarder. Hvordan få data til å flyte effektivt mellom løsninger og aktører, så skal jeg kanskje ikke snakke så veldig mye om radikal innovasjon, men jeg kommer litt tilbake på det, fordi jeg tror vi har veldig mye å gjøre bare med å forbedre oss litt og litt med å ta bruk de verktøyene som allerede er der. Bygg 21, de peker på en kostbar prosess som mange anvender i dag, og at vi må bevege oss over til en beste praksis som kjennetegnes ved god informasjonsflyt, åpne systemer, god samhandling. Og det er de punktene som jeg kommer til å fokusere bittelite grann på videre. Gode digitale løsninger vil legge bedre grunnlag for industrialisering, sier Bygg 21. Og det er det ikke så mye tvil om, egentlig. Så hvordan er det i praksis i dag? Dette er et tilfeldig valgt byggeprosjekt. Bakke er totalentreprenør og har 12 underleverandører. Helt tilfeldig valgt. Og hvordan er det disse selskapene jobber? Bakke for eksempel, de er avhengig for å kunne bygge effektivt, fulldigitalisert. Så bruker de sine IT-løsninger. De bruker et DAX-system for prosjektering. De bruker et prosjektplanleggingssystem. De bruker et innkjøp- og logistikksystem, og de har et system for byggeplassfremdrift og QA, de har et HMS-system, etc. Mer eller mindre integrert. Og de har en utfordring med å få informasjonen til å flyte sømløst på tvers av disse løsningene. For det er klart at når de har konstruert bygget, eller fått det konstruert, men de er ansvarlige for det, så ønsker de selvfølgelig å trekke ut informasjon fra det for å tilfredsstille, for å måle at de tilfredsstiller myndighetskrav, for å kunne gjøre en kalkyle, for å videreføre dette i sine andre systemer. Og det er en utfordring i dag. Hvordan får du den informasjonen til å flyte på tvers av systemer? For du får ikke i dag kjøpt ett system som løser alle disse problemene. Så det er jo det jeg kommer til å konkludere med selvfølgelig, er at det du trenger er åpne standarder for å få informasjonen til å flyte på tvers av systemer. Men hva så med dette byggeprosjektet? For at det skal komme opp med god kvalitet i tide, slik at de som skal bo på dette sykehjemmet er happy og ingen feil og ingen lekkasjer og så videre, så er du avhengig av alle disse aktørene, både som prosjekterende og som utførende, på tvers av alle fagområder. Hvordan ser egentlig bildet ut da, i virkeligheten? Jo, alle disse selskapene har jo sine egne systemporteføljer, hvor de, hvert enkelt selskap, jobber for å få informasjonen til å flyte sømløst på tvers av sine, slik at de som aktør kan være konkurransedyktig og tjene mest mulig penger. Og da ser vi jo med en gang utfordringen at for at dette bygget skal bli bra, så må alle disse aktørene på tvers av alle disse systemløsningene få informasjon til å flyte og til å dele. Den avhengigheten, for eksempel i prosjektplanleggingssystemet til en av aktørene, er slik at de klarer å ha kontroll på avhengighetene innenfor sitt selskap, men som regel i et byggeprosjekt, hvor det er helt typisk så mange, minst så mange leverandører, så er planavhengighetene mye større på tvers av aktørene enn internt. Og hvordan løse det? Det er egentlig på en måte uløsbart, fordi at vi skal ikke bryte opp, vi kan ikke si at vi skal slå sammen alle disse selskapene. De konkurrerer og har sin egen måte å leve på. Men vi kan gjøre det med åpne standarder. Og vi må jobbe mot å få åpne standarder slik at vi som bransje ikke skal konkurrere på å ha siloer med informasjon, men å få informasjonen til å flyte og konkurrere på bruken av den og utførelsen av den. Så Bygg 21, de peker på en del tiltak i denne retningen.
Særlig, de har skrevet noen fantastiske rapporter, særlig industrialisering av byggeprosjektet og direkte råd med tenk nytt, bruk kjente løsninger. Og de sier blant annet da, i disse rapportene og rådgiveren, så sier de felles og åpne standarder er nøkkelen. For at bransjen skal kunne hente ut effektene av digitalisering, må tiltakene baseres på åpne standarder. I dag er IFC de facto standard filformat for BIM-objekter. Og det er jo et område som i dag kanskje fungerer, og som kan være en showcase på hvor langt du kan komme hvis bransjen klarer å enes om å bruke en felles standard, og i dette tilfellet et filformat. Men vi trenger tilsvarende standarder med unik identifisering av varer og produkter på tvers av varedatabaser gjennom hele verdikjeden. Og det er da bare enda et eksempel på en spesifikk case som har stor betydning, men det kan nevnes mange andre caser, som for eksempel et HMS-avvik med alle disse aktørene som vi så, skal ha sitt HMS-system og registrere sine HMS-aktiviteter. Og en stakkars håndverker på bygget kan jo risikere å måtte registrere dette flere ganger i flere forskjellige systemer. Det er i hvert fall ikke effektivt. Hvorfor kan ikke vi da bli enige om en standard for et HMS-avvik, slik at du registrerer en gang, bruker åpne API-er og får den informasjonen til å flyte på tvers av systemer, på tvers av aktører? De åpne standardene utgjør den digitale grunnmuren. Hvis man som bransje klarer å bli enige om dette, så har man muligheter for å effektivisere. Byggebransjen, det er BuildingSmart, NEB Supply, GS1, er organisasjoner som utarbeider og forvalter standarder som er åpne og ikke ekskluderende. Så det er det BuildingSmart jobber med, blant annet. Og sånn ser det ut når du skal standardisere. Du kan få noen ekstra minutter, kan jeg det, Bård? Ja, begynte litt sent. Det er selve standardiseringen. Den gjøres jo av Standard Norge og ISO og SEN på norsk og europeisk og internasjonalt nivå. Det er egentlig bare en liten del av standardiseringsarbeidet. Det starter egentlig med en industristandardisering, for du ikke sitter her og vet hva behovet er for å standardisere. Det er bransjen som vet. Og det er et stort arbeid med å starte. Hva trenger vi en standard på? Hvordan skal vi gjøre det? Harmonisering, prøve det ut, at det blir en bransjestandard. Masse eksempler på noe som er bransjestandard, som egentlig ikke er en offisiell standard. Og etterpå du har en standard, så er det med å bruke det. Og der finnes det masse standarder, blant annet IFC, som er kompleks som bare det, og det er ganske krevende å faktisk bruke den. Kan være. Programvareleverandørene, som det finnes lyst til her, er kjempeflinke, og veldig bra at det er veldig mange norske som faktisk er verdensledende i å ta i bruk den type standarder. Fordi de har vært med tidlig, de har skjønt behovet, og da klarer de å være klar med programvare som støtter disse standardene når de blir offisielle. Og det med radikal innovasjon, det er en av mine helter som har skrevet en kronikk for 2 år siden. Og spørsmålet er om vi vil bidra til å standardisere eller bli standardisert. Og han har en veldig fin logikk i forhold til at det er nødvendig med disse standardene. Det er ikke slik at du kan drive innovasjon og finne på fantastiske lure ting som en erstatning for å bruke de litt kjedelige standardene. Det er både og. Og den innovasjonen som må skje på tvers, den er helt avhengig av disse standardene. Så jeg kan slå opp den som og lese dybden fra han som skriver fantastisk bra. BuildingSmart jobber internasjonalt med tusenvis av personer. For en standard bare laget for Norge, tror vi på det. Det er jo samme problemstillinger som egentlig finnes i hele verden når du skal oppføre et byggverk. BuildingSmart har 142 medlemmer i Norge, et lite utvalg, aktive medlemmer, veldig glad i det. BuildingSmart er en medlemsfinansiert og medlemsstyrt organisasjon som jobber med å ta i bruk standardene, utvikle standardene og sørge for at det driver digitaliseringen. Og en liten reklame til slutt om at i mars så skjer det noe stort. Da er det BuildingSmart International Standards Summit i Oslo. Det er faktisk i Lillestrøm, rett i nabohotellet der. Og da kommer det over 500 internasjonale deltakere som skal jobbe i 4 dager med å utvikle disse standardene. Så da kan medlemmene få lov å være med på det. Det var sånn kort det jeg hadde tenkt. Takk. Bra.